Når de da endelig ble enige da, og skulle bygge det her kommunehuset, og de skulle sette opp grunnmuren, så er det enkelte partier da, ja, som trenerer det her. Ja, de trenerte det. Og da ble de enige, og så skal de sette opp det her kommunehuset. Og da viser det seg da, når de skulle sette opp grunnmuren, så har de, så klarer de altså å sette opp grunnmuren på leirgrunn. På leirgrunn. Yes, det var jo... Ja. Hæ? Hva får han si? Ja. Det var veldig deilig suppa. Ja, vet du, det er Per Ivars spesialitet. Nei. Det var den han sjekket meg opp med på første daten, så jeg kunne jo hverken si nei til suppa eller til mannen. Herregud! På leirgrunn?